Och så lås när kommer till Grönland. Ja. Och i början så arbetade du i arbetet och så som Pattla började på, eller som T-Buy var började på. Ja. För vad det här visar det. Det var Pattla köpt en hus i Bamjot, Fridshopp. Och så har jag nöjs inte till han med hans, och hans var nog, och Pattla var i Bamjot, men tar köpte skip som silber. Det är gamla silberen till strandfärslen. Och han var kört stand och veteren och så fär ut till Grönland, och så var Atlanten att skulle fära runt om Grönland vid evangelien. Det var jag öle spänt på. Det har följt i evigt här som Herren har lagt mera hjärta. Så vi får heter första året. Nu tar sig om det året har Pattla bo i Grönland. Ta för vid Hans och Apollo och är kom så till Pamjot, och vi skulle nu en missionsfyr så Grönland. Och det är också speciell söva. Vi får ställa öle spänter, onker och spänter. Nu är kommande här som Herren vill ha och vara till fri och hjärtan alltid bara så prackfullt. Så får jag det ställa. Cykla så rätt, jag hade silt 2 timmar, silt Fossbel och Kjer. Jonnard Paulsen var vi. Han stod fram med bonen, och stötet var så harskt att han fick ubor. Och jag stod framme och vaskade upp. Mässan var hållt fram i jøkken. Og jeg leip upp, og jeg har Pattla leiper atter etter en redningskranse, og nå røper Jonnar, rett man enda er stand i skjeren. Vi vet ikke, det var så mye djupt at han ikke slier seg, og ja, hvis det var grindere, så kunne han finne større ske, men han datt ned i vattnet, og stekka i skjeren, og så går han enda, så fikk han opp alt. Og så var det en for skip av at han stod mura fast. Daniel, versferen til hans, var skipare, og i stedet for bakkas, hvis jeg minns det rett, så kort han under han fullspøyd, og tablet fram, og han var fast der på skjer. Fink han ikke av at. Og så at jeg nere i botten, bare lasna på seg ord, for jeg røyna latt om han og røyna få han av at. Men jeg vet ikke, det er nok så løye, jeg halte og vit halte sjølver, Herre grøyp inn der. Du tar fjæra, ja? Men knappelig så fleit skip, og jeg bakka av at. Ja. Og Daniel, eller Dallen som var raptor, nei, han får ikke vujar, hetta var altså. Han var gammal skipar, ja, men han er omgang silt innaikjær. Det var første innaikjærsruta til honom. Så sykla fullspytta skjer. Og jeg minnes Hans sier vi han, det har alltid vært øyne fornuftigt av Hans, han sier vi han, Daniel, du er 8 skip. Og hvis du er kommet til Grønland ved tøyne skipet, og du silte jo skjer, og skipet var avater, og ånden skjei var henter, hei du så vent at til førjar vi tømmer last? Nei, det er jeg nok ikke. Ja, men så alltid vi færre vi er. Så fortsetter vi. Så fortsettet han ferien, og første bygden vi kom til, bant at han har skjere, vi var på nok farhus, Narsalik, Øyter eller Eton, her bor han ikke nå, og så for å ta i land, og til stong til horene bare fyra. Det var en øyne mysknåt, vi lenker opp her også der. Så for vi er, kom vi til Arsok, og fikk jo ikke høle helt å møte jo i, men Pattla, han er øyne ugen, ivrig alltid. Så møtte jeg kajen, gatemøte. Jo, så var det møte jeg kajene, og her kom en traktorer om man
og sette ljósen ja, så av sinja, nek folk av kajen. Og søttene så en kona bor tannvittnesbord at ta ferina ta i silber var her, ta ble vi frelst. Ja. Og hon giftes til følger, den kona. No, men så færre vi gjøre, kom det til en bygg som Kasimiot, og det er her som Jonathan Mosvelt kom fra, som alle kjenner så vel, som var den første Løkbauer, som vi kallar han før, landstingsformauer. Nei, ja, det kan vi ikke, han var et grunnløsk. Landstyrsformauer. Og en kjente mauer. Her hadde vi så møte, og da vi funnet til å tog at sangbøkene tar lov etter i Arsok. Unga sangbøker. Men lukket mye møte vi her, og det var nek folk. Her var en mauer som kom inn, fotler og frialer. Men det kom två unge menn tog og igjen, og steg utvinn, vekk vi der, ikke forstår det her. Ta boen nek folk ut i bygdene, og i det bygg var ekvelig å få. Og det har alltid kommet nek folk til møter her, og det minste øyneferiene, da vi kom ut, da hadde vi hin jo vel. Og da stod det sunket for og måtte for. Og myndelig hjertelige mennesker, og nek tryggvande folk her. Og så færre til henne, inn til Narsak, til Lutsen Morretter, innan Kjørsrotene, og så innan Kjøkken Brøyafjør. Jeg vet ikke hva det hendte, men da jeg sa Narsak, det er så forferdelig bensjen, jeg vet ikke hvor. Altså, jeg sier, her tror jeg ikke for er enn i husene vi innbjør. Og jeg fikk det ordentlig ringt. Så kom vi hit, og så kom det etter før vi innbjørn. For meg var det som en løva skulle være innenfor hver hår som benket jeg på. Da nekvast det slett ikke tar det inn. Så det var øyelig hardt. Og så minnes jeg det her at om nattene, da drømte jeg Satan kom inn i katsjen og kommer. Og altså, jeg minnes det. Jeg ble så trångt til at jeg røpte bare, og så vakna jeg. Og så huksa jeg meg sånn, altså. Hetta var gale. Først var det av Jar, han var så rævlig som han var. Og så hette her om henne, altså, jeg er helt sikkert, jeg ble sveker. Jeg får ikke klare etter det her. Nå, så jeg gikk alle dagen pura fria ler, så stod jeg etter, jeg hadde det ved middagen, og vasket jeg opp at han er døra. Og tar seg ut etter i lagaren og pratet om hinner og mannskapen. Nå vil Potla fortelle. Så sier Potla, jeg snitt en dreim med nåt. Og har en røstes til høtten av meg. Så sier han, hva skal jeg? Jeg drømte i stedet styrelsen og silberne. Nå kom Satan inn. Og jeg røpte Herre, eller Kristus, fjall meg i blåtøyene. Og da han hørte det, da reik han ut til kjøkken vinduet. Og så dreier han av. Jeg minnes det for at i horen og sier, hva skal jeg på alt? Jeg har drømt denne samme dreier som til. Så det var den første tøyene som var så. Det var virkelig kjente det som alvor på åken. Og tog beter, jeg har ikke hatt hæs opplevelsen i atter. Og så fører vi resten av missionsferiene som i halte gikk godt. Vi ikke har bare bygder og sier halter her, som vi var egentlig glede for. Så dette var første året, det var så Pottelbo i Grønlandet da, og jeg var ikke, eller jeg bor i Førjen. Så da jeg så katt i dag, så før jeg iver og Pottel for andre Førjen. Så hadde jeg første missionsfyren til åkken. Da jeg kom i høymatter,
så har vi ett avgjort att vara till Grönland och Bygva. Och ta kom Eiler Jakobsen. Jeg vet ikke om jeg kjente han nækka annet enn ved navnet fra man undan. Og spurte meg om jeg har bruk for baten hans her. Hvis jeg har bruk for noen, så skulle jeg øye han. Det var beinta. Du kan sattla. Ta for meg en glasfiberbåt, 32 føtter større, alle utkjør autopilot, ja. Peilar og et eller annet møvelig som tar vær fram. Ja. Det har vært for meg nekka det største som jeg alltid nekra til løgnen her finnes. Så jeg tok av og eilar og beinta det gå og så hennan båt. Og han hei er så i 5 år. Og jeg kjente det alle tøyene som det som Herren hei lagt mer av hjertet var at var å komme ut til bygdene i Grønland. Og ta i 3 år var færen. Ta høtte vi silberen noen til han var når nok, og vi beinto. Vi alt Grønland rundt, lykka til Øst-Grønland. Det var fantastisk. Jeg minnes det året det var sånn at vi beinto. Vi silte opp til Omanak. Jeg var ikke sjåmaver. Som jeg sier, jeg bare var en tur til Kips. Det var en flemskap og ta i. Og ikke si at han bare rønne og fortsette fisk. Og så jeg kjente ikke til næka som helst. Aller minst til innenkjørssikling og så videre. Men jeg har så beinto her de årene. Det første året, det fører vi helt opp til Omanak. Vi kjører alle bygdene her. Og så nir etter, vi kjører bygdene alle vi nir til nok. Så igjen fører så Grønland. Og vi kjører opp norrat til Fredershavn, til Pamjot. Så setter båtene på land her. Til sommeren silte vi tog båten om 2500 sjømål. Det er smavis. Så bor vi i Pamjot. Og her bor vi så i 9 år. Pamjot var for meg et vanskelig sted å bygge. Det var omgående tid å få fatt i folk. Jeg kunne godt være i føringer der, sånn tjonkron som jeg kjente, altså føringer som bor her. Grønlendinger var så bløyer og tøyer, og alt var så døylig. Møtte dem dagen etter, så holdt seg det ikke på. Det var jævlig hardt, var det. Og jeg vet, det enda vet jeg følte at jeg orska ikke mer. Så vi flott og nordlok. Men sånn, og jeg sier Arne, ja, ta fører så en tur til Solgrønland, da hver sommer, vi beinte. Og så flott vi nordlok, og så ble Immanuel kjøpter. Tog levenar inn i Amerikfjørnen var byrja her, og de måtte ha en båt som hei passasjerløyv. Så ble båten Immanuel bygder her fyrjon. Kom så iver, så hadde vi første Immanuel. Jeg minns ikke at hvordan det var, men jeg hadde vi en 2-3 år. Hva for båt var det Østøen fiberbåt? Jeg hadde en glassfiberbåt i 40 som hei passasjerløyv til 40 personer. Nei, det var så 30 personer. Han bygde av Fåborg, alltid. Men innrettet over fyrjon. Så det var ikke fløten og ble innrettet over her. Og første året og andre året, andre året ble vi byttende gjerne noksne kvar tjeneste for kommunene. Kommunen hei leierskolar på samme måte som vi tar lever i Sarepta, så har vi tar skolene for vi har en klasse om vikene inntil nylagda bygder. Her er en trøystø som tar for emiske skolene nok færre til.
vi bøtt noen. Så det ble en først sikling, og det gav vel av pengen, og til samme så fann man til å ta ut, og det var kanskje en gav hjelp til inntøker i arbeidene. Så vi avkjørte, kjøp en batatræt, vi ble hindret i å gjøre tjenesten som vi skulle gjøre. Så ble det han glasfiberbaten som var juvel kjøpter. Det er så vi i 6 år. Og jeg var selv han som hei til forslag at han baden skulle i øyne ha et passagerløyve, så det sier at da han annars var laser, så kunne vi bruke han i vinneligere tjeneste. Og øyne hvis Immanuel fikk problemer, så hadde vi øyne etter og likevel, så kunne de gjøre trygge tjeneste. Og for så vidt vi har tatt i ordan, men det enda vi tror at bajbadene blir brukt til turisme og tjenester. Og det var ingen mission gjort, det som bajbadene var kjøpter til. Og jeg var ikke, det som mitt hjerte har vært alle tøyene, det var slippet ut til bygdene, men nå ble det trengere og trengere, og fyrer han ganske ubegjærlige søvestotta, så enda det vi til å vite pakka av sekken for det førjer. Så jeg følte til at det var ikke tjenesten som jeg kom til Grønland til. Kom til førjer, så er det til gjørunder. Flyter fra Pamjut ned til Kokottok, Julianjobb. Og han vil få en båt og gjøre tjenest her i Sogrønlandet. Og Pottel hjelper om vi tog. Pottel spør meg om jeg kan komme iver om sommar og hjelpe honom. Vi sier at det kunne gått. Så kom jeg øyne inn i Grønland. Så det var 8 sommar i Färjön och så är vi att vi kvar sommar i Grönland. Och så gjorde vi att tjänster i Sogrönland, men nu hade vi den här båten så i Kokottok. Det så vi fick en annan båt så här. Så hade Immanuel efter och här var han en och Juvel kom så här till. Och så var det at nu har jeg termolagene at slippe ut bygdene. Og jeg helt han var så størst skip at det var ingen umulighet for alt Grønland rundt vi honom, så vi spyrja av vi er for opp til Pernavik. Her har jeg ikke vært så igjen i 1924. Vi Silbjørn. Og trolig har vi så heller ikke vært etter og i søen i Kjealfjers. Men så var vi oppe i Pernavik til sommar, og her var et som i alt var nok så kjølsamt. Vi kom til en pikkelille bygd, hette var 95, og det var så sant, vi hadde ikke møte, så vi gått om bønne traktater, skulle være steater, og vi kom om fjørene, og kommer en jolla et her, og vi hjelpte mannen at dreie han opp på land. Så hikker han på meg, så sier han, du er her før. Jeg sier, ja, jeg er her før. Ja, jeg sier, jeg er her under 1924, ja, han sier, jeg minnes det vel. Så det var stolt opplevelse. Så vi gjør så til feriene, og her norr, og så vi er i sol etter, og kommer så endelig etter til Kokottok. Men da badren flotter fra Nok, som ligger midt i Grønlandet, til Kokottok, som ligger i Solgrønland. Så bare til å sikla fra Kokottok og opp til Nok, da det kom til Pamjot, da det kom til Holvanvir, så det teker en 30 timer å sikla til. Så det var nå ble det øyla lenge strekninger. Men hinveien, det var jo misjon alle veiene, og vi var i noen sommer, det vil si at det Herman Mørsker, nå har jeg ikke nevnt Herman,
han en høvesperson og i ötlunis nere og i munare tjenast. Herman sier meg at da han var unker, ta hei han kalt for Grønland. Og nu sier han med meg, han sier, hvis du vil gjøre arbeidet, så skal jeg betale det. Han setter 130.000 om år til å gjøre hese tjenestene, så får han til tar som 8 juvel nå, og spurte om han kunne løye på at da gjør han en løyekontrakt sønne middel. Og da han var gjort, så fikk jeg etter her, for to og gjør arbeid. Så gjør vi det til arbeid i 3 år alltid. Ta funnet ut av tog at dette her for lite til tennastene som jeg alltid Herren har lagt meg av hjertet å gjøre, og som er mer og mer iverboster var pura visst. Så jeg begynte å be etter en øren skip. Og jeg sa til at et størst skip har vært gått. Og jeg også om Pride på en av veien. Så Pride hadde podlo i hukte etter øyne for 4. Så han var helt en sånn passelig støtt å kunne slippe inn i bygden her. Og et større skip har ikke så større mål. Om vi ville kjøpe til dem sånne store løgnebaten, så var det snakk hva steder han ikke så gav måløkker som til hos hesenbaten har nå. Og som Pride ville de haft øysene. Og det ble så til det vi vet for Vesterlevåner, 8. Basse som har repter 8. Beck Jensen, som nå deier. Og hukte at Pride. Og så her begynner jeg så søvann om til for bare for bortsatt fra håndene. Her begynner jeg søvann om å ha et større skip. Og så var det en misjonsstevne i Klaksvik, hver i Birger Andreasen kom med landet. Og han sier meg, det var onkel andre skip kom på banen også, ja. Og han sier meg, ja, men altså, hvor ikke spør i Danmark om også av sjøver i skipen nå? Du tar skiftet ofte skip. Jeg har nevnt til øyne for Ola Hendrik, han kjente vel, han har skil for noen sånne ting. Og jeg halte han svære ikke noe særlig på at det ble så ikke nækka. Men så sier jeg, ok, hvis du kan finne til å gi. Jeg kjenner en mann her som heter, jeg halte Rytter lett navn, og en motorsykkelmauer. Så han heter min chatter, man lukker meg ikke. Rytter? Og Rytter? Ja. Altså, jeg kjenner han vel. Og han er en av løyerne oppe i Mjørkadal. Så jeg fikk kontakta han. Han kontakta han, og han fikk så bo i noe i Danmarkar, og så nå er juli gongt. Og som ender så vi at dette skipet ble kjøpt. Og dette her, må sies, virkelig at det beste skipet som vi halte vi kunne også kunne finne til disse tennastene. Og som så fikk det fæter i dette skipet, så... Ja. Og det er også som særlig godt ved skip nå, framom alle andre til det er bygd til sikkelkjøkken øyse. Det vil si at det er fast øyse, det vil si at det er 400 frister, så kan han sikle i kjøkken til han går noen ganger, du vet, helt lengt atter etter. Det kommer ned i vannlinjene, så får han lengt atter etter. I stedet for alle skip ganger vanlige, sånn nye, ikke sant? Nu, vi sikler ikke så øyne i øyse, vi er i øyse forhold, men vi sikler omgang til veteren, fast øyse og brøt og øyse, så det gjør vi det ikke. Men han er bygd til det. Men det som er 4 måneder vi nå, til at grånegång så lengt inn, at jeg vil lette at han kan godt komme inn i fjørene, og grånegång tykker ikke i. Eller tykker ikke i båten. Så på den måten er øyne gauer, og han bekker rauer, til å si at han kan melde om seg selv, til at kjølene stotter, og han har nekva fordøyler på andre måten. Så han vil ta et veldig godt skip. Ja, så spurte du om... Ja, altså, du snakker med Bridget Andreasen, begynte vi å nevne om å kjøre i skip, og så litt mer, altså, men hvordan fører det fram? Ja, det har forstått fram. Ja, han
Han får til en der over, Ritter, og han har så spørst, og han sier at kjøtt så for at tre skip over selt som sykler i Grønland. Ja, det var for det første Alle, som Hesenbateren, juvel 2. Og så en som Abba. Og så den tredje som var til Doluvak. Hesen ble selter vare, og hin ble selter året etter. Og den tredje ikke selter enn tog tar ville bruke han i noen år enn. Så det fikk vi det vite, og så var gjort en rønt at grøya fra hvordan løyes vi har gjort en tjeneste i Grønlandet, og så var spurt om dette skipet faktisk ikke kunne blive en gava til en tjeneste i Grønland. Fra de danske myndeløkene. Ja. Så dette var brev som fører til hakste myndeløkere. Og Sverige kom atter, det var ikke til. Det eneste tar hadde løyve til, det var hvis det var givet til samme enda mal og jonkten øre land. Og det var det gjørst ved ångskip også. Og det var jeg personlig øyelig glad for. Det tanken var å vise av at vi gjør faktisk under gode tjeneste, sosiale tjeneste. Vi da klæger vi og hjelper på imenska matar og så videre. Og rukker som har framhevet det. Men det var jeg personlig ikke så glad for, men jeg tar ikke si akkurat det som jeg husker. Tog jeg følte til at skipet måtte være kjøpt under høyten og til tjeneste for herren og ikke annet. Alt annet det kan komme som nummer 2. Så tog jeg beter, skipet ble ikke selt, eller givet som en gave, men så kommer tøyen at dette skal bli selt og var. Så tannveteren har gjort det nok større innsats ved å finne til hvordan skulle bruke en et. Men jeg kjente jo ikke til et skip og et kjeipa skip, aller minst større skip. Så jeg kontaktet Gullak Hansen, Gullak Madsen i Hissals. Så jeg visste han hadde skip, og han kjøpt og selt og så videre. Jeg visste bare hvor han var. Altså han silte i Grønland under tog, og her han vært inn tjåk nok tog. Og så kjente jeg kålen jeg sa Tove fra tog, at han var ung, og 8. påkjennere, og Patel påkjennere, Tove Rimmen, så kom jeg inn og sindre inn i Teia, kjenner Teia. Så jeg ringte til Gullak, og sier han hva jeg hukset, og om han kunne hjelpe meg. Så jeg kjenner ikke til alt det der. Og så sier han, ja, jeg kjente ikke Gullak, han veldig spesielle personer. Ja, og hva er det kjøpet det for? Ja. Så jeg får riste knøt. Jeg kjøpet det for 8 penger. Jeg har finnet lyfte om 1 million. Vi tar til hytje at jeg selger hinjuvel. Og så har jeg tar pengene til at køyre. Det börjar när tog in 4, ja. Så säger ja, vi tar 1 million. Jag köper för. Ja, okej. Och kvart också då boy ska vara. Jag vet 600 000. Det är alltid hårt det att skipen får så eller billiga. Och då var det ungefär alltid fram och runt. Och ja, okej. Så för jag ner och Herman tar i togen kom att han skulle vi kunde söka han. Det var en bestämt att det kunde föra till. Här som han la till var i min chatt. Lycka västanför och estanför havnen som tar det här. Och så åkte vi det efter skipen någon. I mitt bönerävne till var att vi skulle vara ensamma som var intresserade i skipen. Men da vi kom her, da var det 20 æreskjepere som ikke skal ha skip. Ja.
Så här var det inte bönersvär. Nej. Nå, så ber jeg etter at, herre, lat ångan være her som kjør kjeipa skip. Så jeg hadde skip som jeg halte vidt har bruk for, og så jeg rønte det på så god, altså. Og så var jeg. Nå, men så kommer vi til Gjøring her, så aksjonen der. Og her var 1000 ting som ble selgt her, og her med andre flere andre skip, smarre. Så kommer det til hette skip. Og det var såleis at du får et nummer og en fletsje. Ja, så helt det fletsje oppe ved nummeren nå. Og så sier han aksjonerius, han sier hver bjør 500.000, 600.000. Det er lagt 100.000 og 30 hver ferie, skjønner jeg. Og det er for 8 flagg 9-4 og annet etter, så nå kommer opp mot 1 million. Så da må jeg gale, jeg hukte rundt om her og fullt av flaggen opp. Og så kom han på 1 million, så skumpa Jon til Gunnlag og sier, Jeffs nu. Han sverre meg ikke. Han sier det så veis. Så kommer opp 1,8, 1,2, og så kører under at Gunnlag. Og jeg sa av honom, her var ikke mer å gjøre. Han hukte pura støyver fram etter det. Og han fører på 2 millioner, 2,5, 2,6, så nu begynte på 30.000 sen. Og så enda jeg til 2,5 million, ta var bare hatt av fletje etter. Så fall hammaren. Så vet jeg gå lagt seg til meg. Vi finner han. Ja. Det som du ikke betaler selv, det skal jeg betale. Ja. Ja, altså, vi snakker om bønnersvær, vi snakker om løsle fra gode, vi setter gode treiter, skjønner du? 200.000. Så han ikke okkara. Men, nå, så heter jeg også. Jeg var ikke glad, men jeg var helt ulukkelig, jeg tenkte mer. Det første som kom til meg, ja, nå hever du han. Ja. Nu hever du han, hva nå? Og vet du at det var grønne, hva skal det være penger å reka han for? Og så var det, ja. Og jeg rønte jeg smulas, men hjertan og smultes ikke, det var hinvinn i græt. Jeg sa at det var skandala helt i hend. Og så ringte til konene, og så sier du sjålvand, det var nek som var hjemme som var spent på dette. Så sier hun, ja, hva kostet han? Jeg sier vi finner han. Kostet han? Tar ikke si det. Tar ikke si det. Jeg sier han kostet 2,5 million. Ja, men alle, vi var samt om at hvis herren alle i åkene, så var det 200.000. Jeg sier, oi, da. Så jeg fikk ikke stekket den. Hun er i hotten, ja. Og jeg er i hotten, ja. Det var ikke bare. Så det var en Jack, og jeg rundt og smilast, og var glad, sånn at henne ikke skulle trutja hva det var en Jack 4. Og så for løs. Kvölte i minst notterna, jeg også, jeg og Herman så inn i en samme verelse. Jeg tenkte meg, hei, jeg var ensam alt, så jeg kunne gråte, og jeg kunne røpt, og jeg var ikke kvært. Men her måtte alt bare gjenge fri eller fyrir seg under døgnene som skulle være mellom meg og god. Så jeg vakna i midt av notten, og jeg ser neien i kammer. Og så knappelig, ja. Og alt det miste ut i nætene i Danmark. Og i munnere var det så umetelig mist. Det var en mysknott for meg. Jeg åtte var glad, men jeg var bare ikke glad. Så mitt i råkene, så er det akkurat som at jeg vet ikke, når jeg sier vi meg, eller Herren sier vi meg. Alle, jeg kjent at du vil bli etter 3 år. Jeg har ikke givet deg til som du ber om. Hvor er det kjenter? Og det var akkurat sånn, ja, sjølvant. Og det var akkurat som skutt for sol, at det lysna i alt opp for meg. Og jeg sier, takk, Herre, takk for det. Hette er det som du har givet oss.
allt annat treiter som är sett gode och hetta så det Herrens vilja, hatta så det inte Herrens vilja och så vidare. Det var allt färre. Jag har givet det som du ber om, så inte till att bruka det. Och så var han ta nejen, ja, och jag har varit glad för skip och så en dag. Så att det var så tjejp av Joel 2. Kui öida banan juvel. Ja. Så det var så løs at vi, eller jeg bor nekv år i Grønlandet, og til søgnaste åren, til å si fra 46 og vujar, så var juvel brukter partvis til mission, og om som man sier, bare partvis, og så gjerne var han brukter til. Men, ta jeg og heter Are kom Herman løya han til 2000 alltid. Eller 2008. 2008. Ta börjar vi affära vujar i Grönland. Jonhard och Cecilia grönländsk, och Jonhard är klaxingar. Og de bo ta oppi i Asiat, Egdesmynde. Så Herman og jeg, vi silte opp til Egdesmynde. Og ta var MC restar for Jøsne, fra Sisimiot og norretter. Og så kom vi til Asiat, som er til Egdesmynde, men som øyder Asiat og grønlandskund. Og herfra byrja jeg så missionen til okkon faktisk av nutjon, om så må si det. Og alla steg rundt om her, folk i håpa til kom til møter. Og folk i håpa til tok møte Jesus. Jeg har aldri opplivet neka sår før. Folk blev frelst. Jeg minnes til øyne som Cecilia grøtte fra, øyne møter som tilte, og vil si om Cecilie neka som jeg halte var så fantastisk. Ta jeg kom i mot enda noen av møtene, ta var han alltid, ta yngst hun alltid at møtene skulle bli frialig. Og altså, bei taler og sanger, og så ofta så ble sangeren sunken. Jesus kom inn, kom inn i mitt hjärsta Jesus, kom inn i det, hva syndas det, kom inn i mitt hjärsta Jesus. Og så sier han om den ene mannen, da hun spurte han, at han så sier hun alltid, jeg er her inne, hvis jeg ikke har frelster eller bien fyre, så er jeg her som kommer her. Folk sier at jeg tog meg hos, og boja i etter å få en samrøv i henne. Og så er det en person, han sier, ta jeg til sung og sangen, Jesus kom inn. Ta følte igjen den langselen etter å slippe å kjenne Jesus. Og han tok meg å dra han. Det var så nekve sånne vittnesborder som har ikke åkken til å holde av fram og i tjennesten. Ja. Og disse sånne vittnesbordene kommer fram enn i det. Og i det det ofte, det som vi opplever, at det var i 2011 eller 2012 at jeg ble frelst. Og så var jeg til, så løs hever tjenesten hilde fram alle veien. Så tar det kommer til navnet, ja. Dette var det første årene vi juvel, tror jeg år. Men nå kommer et annet skip. Hva er dette for skip? Hva er dette for folk? Og det var vittnesbordet fra folk som har vært her. Navnet det samme, folk det samme, men skipet gjør det annet. Så jeg glad for at vi valgte til navnet, jeg var stedet i halte til. Det kanskje være bedre brukt også annet navn, og det vil ikke navn, så kanskje det være vekrere. Og en av de forslag vi skulle kalle han Heimland. Jeg halte det vil øyne vekers navn. Det er en Heimland, eller Hjemland, hva det skulle være. Men det ble så Joel 2, og han det. Ganske en annen hending som
ta I fortäljarna, det nästan ringt att fortäljarna till folk kunde inte trycka nu. Och till oss pura naturligt inte trycka det. Men allikevel, det samlet. Det har varit här små av levnar inne I Amalikfjorden. Hans och där. Och så var det här sommaren så var det här ösner norr I Hjaltetaimon. Och så det vill säga att det var med vid bo I Färjön, alltså I Grönland hela sommar. Och så det in I leven och nu kommer Hans in vid baten som havna folk känner som båberen som Hans fick till Grönland och brukte ju några år här. Och snär baten så inne vid levnar och vid för ut Hans och ut nok. Och det var Amalikfjorden han länkefjorden han tror fjorden länkar alltid till 45 fjorden går bara cykla in till levnar. Och Hans kom in och jag och Hans skulle föra ut åter. Det var inte telefonsamband så hör fjäll och ta var inte VHF-antenn eller när här löjen. Så vi får stå och tar vi komma nog så längt ut. Nu ser Hans jag glömde bunkrar in. Vi tar inte nog brännstoff. Inte nog brännstoff ut till nog och det är helst nog brännstoff för inåt. Lite mitt I mitten där. Och jag tänkte slöv och fyrer och så vidare. Det var inte alltid för upp I munnen sin. Men för mer Grönland var så ögeligt, äckvärdsligt och störst. Då tänker Amalikfjorden. Fjällen upp 1300 meter hög. Och därför 900 meter nere bottna. Så det en djup check allt som det Och för mig var det så rävligt äckvärdsligt. Och det att cykla kan du Ivar under för grund. Men I minst det första åren jag så en benchfjäder så rätt djupt. Ja. Så det var så längt. Nå, men lika mycket. Och onka säger att kvar vi kom till Enkra. Så I minns I Hans lät dem bia. Och så Hans är bara bia. Vi bo I minnes att det var mitt av alla dessa hetjerna I gamla testamenten och så bo och fick bönarsvär och så vidare. Elias blev eld av himmelen och så vidare. Och så cyklar vi ut efter. Och så säger han, hade vi nått ut till en sån liten vik som här ute också här, och en bukt. Här det så mycket grund av det finns enkar nyer. Så det en efter så att vi kunde ro ut till nog vid jollen och lite jolla. Det är inte så det efter ro ut här. Och för mig, det var bara så öde äckvärdsligt. Och jag minns jag för fram under här. Och jag sätter mig bia. Och vi blev via alla tøyene. Så ennaför så säger han sig med nu det kommet vi helt. Och hvordan det var oljetanken, han la fram I grånene, og han tjekk ner og spusja. Og så var gläset så kvar oja. Och så säger han Hikk hvordan jeg var etter vi tog klaret det ut her, som han håper jeg kunne enkra. Så gikk her, så stod jeg meg, skal jeg hitja, eller skal jeg ikke hitja? Det nu fullt, eller det tømt? Jo, så velger jeg at hitja. Jeg hitja, og da så jeg at vi kvart tar bater for opp, og for nyrater, så spruttet det opp I glas. Så det bare kjolt jord som man kallat efter. Så de är här. Vi klarade värre så här till som skuld. Så jag ber. Och så han stört det samma. Så säger han vi med en affär. Det silt nog så lunch. Eller med vi cyklar så följer mig I vuxen om det var ska. Det är helt säkert att jag huckar det här. Det var så lite efter att han køyrer ikke på brännstoff nu.
Og han blev ved cykla og cykla, og så ena för så säger han, alltså nu är du till, vad skulle du göra? Jag minns hur så faster i blöjvar, så nu cyklar du inte han stäckar. Ja. Og vi silto, og en gåan tøyma træt inntil at jeg i oljehavnen i Nok og Bunkrav. Stekka i omkant. Og søttene så har vi hoksa, sjálvan, ta måtte være nok. Så hadde akkurat trygg, va. Vi har fortalt at vi omkring til hva skal jeg at det plutselig forteller at det passer ikke. Jeg vet at det passer til Satan. Så og i sånn ødlån har vi kjent det som at det var byrjan av tøyen og okkara løyve kan vi halde god. Ikke endelig rønte meg, men let meg vite at du kanst lyta av meg. Det som er umøveligt kan jeg gjøre møveligt. Det var hoksande for meg at skulle kunne få $1,000 på en gang, som var nok til ferien og heim, og bare til ferien og heim. Passar jeg akkurat. Og vi silto, vi ungen brennstoff i mer enn en tøyma, og bunkra av motorstekka i omkant. Og som jeg sier der, i jøkken alt det her, så har vi lært nekva leksjer. Som sanger sier, ensker, jeg vet ikke hva det er førskund. Through it all, I have learned to depend upon the Lord. Det är så avhörst men vi får komma ut till ända hela samrådet. Vi vet inte om vi får ta för ärna kanske som sagt jag tror någon det är så hänt han så vi tar alla sätt att prata samman. Ja, det för mig hör det är omöjligt intressant. Det akkurat har vi hört där. Kanske ombord här och hänt att det men akkurat har vi inte hört. Och det är ju så att först så sitter hemma för att få nekkost position och kunna bliva och kunna vi minnas att hon illa säga kanske Ola och så som här alla tøyna och i bönnen. Men jag har spelat en sista spårning av det är hur så sagt framtiden inte för att jag kan inte prata men det blir inkre vi blir eldast. Nettopp. Hur så långt orskar det hålla och hur så sagt framtiden vis ner och hur då när han prins alltså där vi ja. Till precis det vi så huxi om det som en säger vi med. The Crown Prince. Ja. Och jag säger vi med. Jeg spurte hva helt to. Han sier, da du spørs meg, så skal jeg si at svære der. Så nå spurte jeg han svære inn. Men så er øynene vært han. Du er gammel. Og jeg sier, det var det ja. Men du er ungan mann ved søgene av der. Jeg sier, hva er det hva? Hvor sier til at en unge med over livet langt enn jeg? Ungen visse for at en unge med over livet langt enn jeg. Så at det kan ikke brukes. Det er gammelt av vøyte, men hvis Herren nå gjør meg 20 gau åra træt, og jeg blir forsåra gammel, og ikke atter av tøyene å si. Det var øyelig at jeg ikke skulle bruke årene for Herren at jeg kunt. Så jeg vil heller bruke det inntil jeg ikke klarer meg. Så det er min innstillinger. Det er i 41 år. Jeg gav helse. Og jeg gleder for tjenestene. Jeg gleder for at Herren, som vi begynner vi, det som ikke var utvalgte godser, og det kan jeg så sannelig si at det var ikke, og ikke, men jeg har haft det glede av å kunne søtte at mange mennesker har vendt seg til Jesus og blevet frelst. Så jeg vågner at gjøre hette år livet, og så godt under meg et annet år, og omstår til tess, ja, så råkner jeg vi har ført et år rett. Men det virkelig mot bønnerevne og høyde og i langere tog at Herren skulle give oss, sendte oss omkran som jeg føler kunne være avløsere, om så man sier det. Men så det et menn som jeg kan si, og til det at ta i vidt, kjøpte dette skip i Herman, og jeg, til det
at Herman sier såleis. Eller vi tok så ofta at vi skulle ta gjøre ting. Nu det ting som skal være så øyla lunch, ja. Men han sier såleis, hvis vi får brukt dette skipet og i herrens tjeneste i 2 år, det får vi. Ja, men så har vi gjort 2 år og 3. Og hvis vi ikke har fortsatt omstår, eller omstår til det, ja, så selger vi den bare. Du vet at vi ikke kjøpte den for jeg skulle øye den for forever. Og jeg var ikke hva for 4, men vi får en million 4 som gammelt i 18, så jeg tenkte, ok, så har vi ikke hokset om at skulle hokse om hvor skal teka iver og hva skal hente søttene og så er. Da vi ikke kører mer, så er han bare borster ur søvn, eller så er han borster ur tjennesten. Så jeg vet ikke hvordan langt, men dette her er så satt av året, vi tar hentet om vaten. Så, og et år siden, ja. Det var ikke om jeg kan ikke lade meg spørre, men det koster nok sånn at jeg har så skip køyre i riv. Ja. Hvor betaler? Ja, hvor betaler? Du kan nevne noe hvis du vil, du kan levere hvis du vil, men onkel betaler det gildet, det sier seg selv. Ja. Det er størst skip, og det koster her det sykling her bei olje og mater og trykking og jeg vet ikke hva, havna kjølt og alt mulig. Ikke? Det må også være som stolar. Ja. Sjølver har vi haft tanninnstilling at det blir ångan om stol og den god. Og som hvis det er sammen med oss sier vi med, ja, det kan godt være, men det er som en det var så rik men som først han datta for å lukka. Det vet jeg ikke. Om det var rik men, eller det var ønsker. Men jeg kan si at det er tok så om akkurat privatløy, så har vi finnet minst lukka større gaver fra ønsker som fra noen rik mann. Og Herren sier at han ønskjens leid 2 småpenningar, hun leid mer enn at line til samans. Så jeg råkna først handaveien, men vi kunne også være øyne om åkta til det at her ser jeg bare 2 småpenningene, tar høyt ikke røkje lengt i utrøslen av heseskipene. Men jeg har selv sagt, jeg blir god om hjelp, og han sender til hjelp som hon lykker. Og det har han gjørst. Og så jeg har alltid til så vidt som er klar i affæra. Men jeg vil si også til at det er det som har tidset seg av at ta seg om eller vi folk, eller folk har stillet seg at seg at som har haft midler. Og nå nevner jeg bare Herman sjølva. Herman 8 løvtong. Han selte løvtong, og i stedet han var, da jeg nevnte det som vi gjørte vi hinnon juvel, som han betalte alt hvert år. Jeg spyr noen penger, men han sier, hvis du vil gjøre seg tjenestene, tog hun ligger mer av hjertet, så skulle jeg betale det. Og han har i midlene å betale vi. Og da jeg selte løvtong, så vet jeg at han har til mål at en parster skulle brukes i herrens versk, og at det var ikke smalet som han har lært i det. Så han har en av dem. Jeg hadde vært å nevne resten. Det er ærer, og sammen er det nekv. Eller nekv. Takk som til er vi fyrer. Ja, og tja mer, tja mer er det herren som har givet alt. Så det er det herren som giver alt. Ja. Amen. Amen.